God morgen, alle sammen. Klokken er 6:30, og jeg skal dra til Harstad for å besøke meg BFF Sofie Elise. Bli med! Ok, jeg er midt på Oslo S, og med oss på turen har vi med oss Fetisha. Har du vært så langt nord før, Fetisha? Nei. Never! Jeg tenkte ikke pass engang. Hey girl! Hey! Ok, vi er fremme i Harstad. Det er ganske sykt. Hva skal vi gjøre i dag, Sofie? Nå skal vi hente Anne Sofie. Skal vi spise... Skal vi se en kveld? Oh my god, vi skal ut og feste som bare faen. Så du, vi skal oppleve Harstad. Ja. Alt det har å vise oss på 24 timer. Det blir gøy. Ok, det er huset jeg bodde i når jeg var liten. Når jeg var sånn, hele oppveksten min, frem til når vi flyttet det. Og faktisk, så er det når de har sånn guidet tur rundt i Harstad, så sier de på Visit Harstad, der vokste Sofie opp. Nei, det er veldig mye. Shit, nå ser jeg skikkelig bra ut, for jeg står skikkelig brun. Ja, du så veldig bra ut. Ja, se her. Oh, takk. Og så, det vi lurer deg på, bloggresere, ser jeg bra ut? Skriv i kommentaren med deg. 1-10. Hjemme, woohoo! Charlie! Hey, Charlie! Hi, Charles! Kitty! Power-nap-modus. Har du skiftet sengetrekk på de 5 årene, da? Ja, mamma har skiftet for meg, og skiftet før dere kom. Åh! Du, Fetisha, hva synes du om Harstad forløpig? Jeg synes det er amazing. Amazing? Ja, det er dritkaldt, men fy faen så fint det er. Mm-hmm. Hva synes du om jenterommet da? Jenterommet er akkurat sånn som jeg så for meg. Ja, ja, altså. Ok, jeg synes det er utrolig kult å være her, siden jeg er Sofie Elises første. Åh, herregud, se det midtskillen. Du må si ifra, da. Du, har jeg gått sånn hele dagen i dag? Nei. Jo, jeg ser ut som baby. Bye, bye, bye. Hot. Hot. Me say more than just your body. Come on now. Come on now. Come on now. Remix. Hei. Kleit. Vi er backstage på scenkveld, og snart skal Sofie på scenen, mens jeg og Fetisha skal kose oss som publikum. Vi gleder oss masse. Ta henne godt imot. Her er Sofie Elise Isaksen. Ja, det ble ikke gærent. Er du fornøyd med det? Ja, ser ut som vi er ganske full, synes jeg. Ja, det er bra. Ok, det var jo dødsgøy å se på Sofie Elise, så nå gleder jeg meg til å se henne og gi henne en god klem. Du, så flink du var! Ja, jeg fikk at det var litt skjønt. Jeg har fått ut av 2000 med en gang. Jeg har 9000 tilfølgere. Men du, skal jeg fortelle deg en ting? Jeg også fikk 200 følgere. 36.738 likes. Og det er på 46 minutter. Og 270.000 følgere, og det er 261 når jeg satt meg i sofaen der. 261! Hadde jeg når jeg satt meg. Oh my god! Så lønner seg å si at man har Instagram når man er på senkveld.
det lønner seg å ta en selfie og oppfordre på landsdekkende sider. Kan ikke du begynne å gjøre det hver gang da? Ja, bare Joakim Trevende. Ja, jeg gjør det. Joakim Trevende. Selvpromotering! Du, så flink du var, Sofie. Vi er kjempesatt til deg. Men hørte du at vi skrev det? Når du var sånn, Sofie, ta veldig på Sofie, så klapper folk og bare, Sofie! Skrek vi. Ja, vi gjorde det. Det var sånn at så det, dere i publikum. Ja. Vi satt og vinket. Dere bare, takk. Jeg vet ikke, du har sagt tidlig. Og derfor har du ikke noen familie her. Jeg bare, nei, men her vennene her, akkurat da så vi på dere, og dere bare, retards. Aldri vært inn med kvær. Kjære, cheers. Cheers. Skål da, dere. Ok, klokken er nå 4. Vi er på nach, og Sofie går hjem slik. Kjenn på gårde. Ok, hva kjenner jeg? Oi, jeg sleiket skikkelig mye. Det var derlig. Det var veldig, veldig kaldt. Kjente du ikke engang? Nei. Herregud. Ok, kjære. Fortell, hva gjør vi? Jeg ligger i senga og ser på gamle feriebilder av kroppen min. Bra med å ha et bloggarkiv. Det at jeg aldri får sove om at jeg får så mye å lese. Mm. Av meg selv. Det var det selv. Om mitt eget liv for flere år siden. Selv opptatt! Nå er klokken 5 på morgenen, og vi skal legge oss, for vi skal opp igjen klokken 8. Halv ni. Godnatt. Si godnatt da, baby. Godnatt, ja. Nei, fy faen, det var styggest det skjedde i hele 2016. Klokken er nå 8:30, og vi er litt reserverte, men vi er klare for å dra hjem. Hey Charlie. Ok, du som litt lang, så du liksom bøye deg og skrape her. Er jeg lang nok nå? Hey baby. Du. Vi er veldig, veldig trøtte. Nå er vi på Evenes flyplass, og så skal jeg hjem. Det har vært sinnssykt gøy å være i Asja, ikke sant, Tisha? Jo. Nå skal vi hjem og sove sammen. Nå skal vi. Bye bye.